Jeg skal nå vise hvordan vi monterer et støpsel på en bevegelig ledning. Den bevegelige ledningen bruker vi til flyttbart utstyr. Til jobben trenger vi et skrujern, en avmantlingstank, PL-ledning og et støpsel med jord. Vi skrur opp støpselet. Sånn. Tar vekk strekkavlastningen hvis den er flyttbar. Her kobler vi til jordingsledningen. Her kobler vi til de strømførende faseleierne. Det første vi må gjøre er å avmantle kabelen. Da klipper vi opp enden med en avbitertang. Slik. Så splitter vi kappa på den måten her. Nå kan vi dra ut, dra den opp litt, cirka 5 cm. Vi klipper da av ytterkappa. Her ser vi at vi har to faseleiere, en blå og en brun. Den blå kaller vi for N-leder. Og den brune kaller vi for faseleder. Den gulgrønne er beskyttelsesleder, eller jording. Vi legger da kabelen inn i støpselet på denne måten her, for å kunne tilpasse lengden på lederne. Vi legger det på plass sånn som de skal være når de er ferdig koblet, slik. Og så klipper vi lengden passelig, sånn at vi ser at den kommer inn i skrua, slik og slik. Videre tar vi jordingen. Den skal også være litt kortere, slik. Når vi har gjort det, så tar vi tilbake ledningene her, og så avmantler vi med avmantlingstanga cirka en halv centimeter, slik. Når vi har gjort det, så tvinner vi kordelene sammen på denne måten her. Videre tar vi først og kobler til jordinga. Slik. Så kobler vi til den ene faselederen. Slik. Skrur passelig hardt til. Videre tar vi den andre endlederen og kobler til slik. Når vi har gjort det, så har vi koblet til de strømførende lederne pluss jordinga til støpselet. Det som gjenstår nå, det er å få koblet til strekkavlastningen. Den ser slik ut. Vi fjerner da den ene skrua på
strekkavlastningen, sånn at vi får åpnet den. Så legger vi den rundt ytterkappa på kabelen, slik. Styr den inn i støpselet der den var i utgangspunktet. Så skrur vi til den skrua så vi løste en liten grand. Slik. Så skyver vi ytterkappen inn sånn at den kommer inn forbi strekkavlastningen. Slik. Og så skrur vi til begge skruene omtrent like masse. Videre legger vi strømførende ledere ned i sporet. Det er viktig at de kommer så godt ned, sånn at de ikke kommer oppe på den kanten. Putter de ned i sånn. Videre må vi passe på at jordinga ikke kommer i konflikt med skruehål i botten, som da skal feste dekselet. Da har vi gjort de koblingene som skal til, så da gjelder det bare å få på plass dekselet. Sånn. Skru til dekselskruen, og støpselet er klart til bruk.